And then a bit of broth. David also behind him, just a shit over there. Okay, I spoke to the world. Kvart, vending til høyre. Kvart, vending til høyre. Kvart, vending til høyre. Front mot dårene. Dobbel biceps. Let's break. Brystarm var det frisiden. Side chest. Jeg sa jo at det er litt sånn litt av hva vi kan innbake. Let's prep. Triceps, valg fri side. Og mange lov. Line. Line. Utover 105, da